Da kommer del 2 av En ensom gjeter. Her jodlingen helt lik sånn som det vi øvde på I stad. Altså, første le-hi-ho, og andre helt lik som andre var I stad, nemlig le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Teksten litt annerledes. Jeg synger først. Jodlet og fløy på en vind til byen, le-hi-ho-le-hi-ho-le-hi-ho. Folk stoppet opp midt på avenyen, le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Et vanskelig ord, avenyen, det sånn man sier på fransk, aveny, det betyr veien eller gata. Så jodlingen fløy på en vind til byen, le-hi-ho-le-hi-ho. Folk stoppet opp midt på avenyen, le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Så jeg synger en frase, og dere repeterer. Og nå trenger vi jo ikke ta jodlingen sånn sakte som I stad, fordi det gjorde vi jo I forrige video. Og hvis den, hvis den ikke sitter helt enda, så kan du gå og se tilbake på video nummer 1. Jodlingen fløy på en vind til byen, le-hi-ho-le. Unnskyld, dere skal få repetere. Jeg synger frase 1 en gang til. Jodlingen fløy på en vind til byen, jodlingen fløy på en vind til byen, le-hi-ho-le-hi-ho-le-hi-ho, le-hi-ho-le-hi-ho-le-hi-ho. Folk stoppet opp midt på avenyen. Folk stoppet opp midt på avenyen. Le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Skal jeg spille riktig også? Le-hi-ho-le-hi-ho-lo. Det var del 2. I neste video så fortsetter vi.